Emnet for denne timen, det er jubelåret. Og da er vi i tredje Mosebok 25. Men før vi leser, så tror jeg vi skal be sammen igjen. Herre Jesus, vi trenger din ånd, og vi trenger din åpenbaringsånd i hjertet vårt, over ordet ditt. Og vi ber om at det kunne også skje med oss. Så ser du hvordan den enkelte har det, og så er det mange behov som du ville gå inn og legge din nåde over. Og så trenger vi din tilgivelse. Og så trenger vi den for å være dine barn, og så trenger vi også den ettersom vi har fått nåde, så har vi trådt inn i tjenesten. Takk for det, og vi ber om velsignelse over ordet ditt, Herre. Amen. Etter at Gud hadde skapt verden på seks dager, så leser vi i 1. Mosebok 2, og fra vers 1. 1. Mosebok 2, og vers 1. Så ble himmelen og jorden fullført med hele sin hær. Gud fullførte på den sjuende dagen det verket han hadde gjort, og han hvilte på den sjuende dagen for alt sitt verk som han hadde gjort. Gud velsignet den sjuende dagen, og han helliget dem, for på den hvilte han fra alt sitt verk, det Gud hadde skapt og gjort. Og så, i tillegg til at Gud hvilte på den sjuende dagen, og velsignet den, og ba de om at det skulle være en hviledag, og det skulle være en helligdag, annerledes enn de andre ukedagene, så har vi også vår hviledag. Og jeg synes det var med sorg, vi kjørte over Jæren på søndag opp her, og så brøyten sto på jorden utover Jæren, og traktorer som dyrka. Det forteller litt om hvor forfladet den helligdagen er blitt i vårt samfunn dessverre. Og så ba Gud Israel og om å ha en ordning der at de skulle ha også det sjuende året som et sabbatsår, et hvileår. Og det leser vi om til å begynne med i dette kapittel 25 i 3. Mosebok. Og da leser vi vers 2-4. Tal til Israels barn og si til dem, når dere kommer inn i landet, som jeg vil gi dere, da skal landet ha en sabbatshvile for Herren. I seks år skal du så din åker, og i seks år skal du stelle med din vingard og høste landets grøde. Men i det sjuende året skal det være en høyhellig sabbat for landet, en sabbat for Herren. Da skal du ikke så din åker og ikke stelle med din vingård. Det året, da skulle ikke bare folket ha hvileår og innvia det som et helligt år for Herren, men også enda til jorda skulle ha et hvileår det året. Og tanken var at det skulle være en hellig dag, og det skulle omfatte også Guds skaperverk og det som han hadde gitt dem til minne om, at det var han som hadde gitt i landet, og det var han som også skulle sørge for at også det året de hvilte og innvide Herren, skulle de ha nok også for det året. Og så skriver Assenfeldt Hansen i Gullgrube-serien at men folket tok dårlig imot denne gave fra Herren. Ofte sprang de over sabbatsåret når mørke vantroens tider kom over dem. Og så leser vi teksten vår fra vers 8 i samme kapittelet. Først en sabbat, ukesabbat, så en
en års sabbat, og så kommer jubelåret. Fra vers 8 i 3. Mosebok 25. Så skal du telle 7 sabbatsår, 7 ganger 7, så tiden for de 7 sabbatsår blir 49. Og i det 7. måned, på den 10. dagen i måneden, skal du la basunen lyde gjennom landet. På soningsdagen skal dere la basunene lyde gjennom hele landet. Dere skal holde det femtiende året hellig og utrope frihet i landet for alle dem som bor der. Det skal være et jubelår for dere, og dere skal komme tilbake enhver til sin eiendom og hver til sin slekt. Et jubelår skal det femtiende år være for dere. Ikke skal dere så, og ikke skal dere høste det som vokser av seg selv i det året, og ikke skal dere sanke druer av det ustelte vintreet i dette året. For dette året er et jubelår. Hellige skal det være for dere. Av marken skal dere ete det som bærer, det den bærer. I dette jubelår skal dere komme tilbake enhver til sin eiendom. Så etter 7 sabbatsår, så skulle det rinne ut enda et nytt helligt år, det 50. Og som sabbatsåret hadde omfattet jorda og grøa, så skulle dette jubelåret omfatte òg livet, det personlige liv, og òg det livet som Israels folk levde i det sosiale og i det åndelige samfunnet. Det var en personlig og en økonomisk gjenopprettelse i dette jubelåret. Og så er kanskje et sitat til fra gullgruben. Var sabbatsåret en velsignelse, var jubelåret i langt høyere grad en avspeiling av denne fornyelsens tid som en gang skulle komme over jorden. Og så er det noen særtrekk ved jubelåret som jeg skal poengtere litt da. For det første, jubelåret, det skulle være et frihetsår. Det var det første. Personlig frihet for alle treller og slaver i Israel. Jeg nevnte sist time om den hebraiske trellen, som skulle kunne bli frigjort det 7. året, altså ikke sabbatsåret, men når de telte 6 år ifra den ble en trell. Det omfattet bare jødene. Men her skulle det gjelde alt folket, og hedningene, eller de som bodde i landet. Og det skulle omfatte hele familien. Så var det noen som hadde kommet i et trelleforhold og et slaveforhold til sin herre, på grunn av armod, på grunn av fattigdom, og ikke greide forpliktelsene sine, så ble det solgt inn til å bli en trell. Og det var de som ble født inn i en slik en heim, av bodden, der far og mor levde som treller. Og så fikk jeg del i dette, så ble det min del også det. Og så hadde de bare et utsikt. De så fram imot om de kunne få leve til jubelåret rant. Det ble i tilfelle deres frihetsdag og deres utløsning. Men i mellomtiden så kunne en bli løskjøpt ifra trellelivet, dersom de hadde noen som var rik nok til å kjøpe de fri ifra den gjeld og det trelleforhold som de da var kommet i. Men når jubelåret kom, så skulle de bli frikjøpte og friløste, uansett om de hadde dette eller ikke.
Og så ble også av den grunn jubelåret, det ble også kalt for et frihetsår. Så når forsoningsdagen, den tiende i den syvende måneden, lydde over hele Israel på Jom Kippur, så lydde det utover, og da visste alle treller og slaver og unger og botten under dessen, dette blir et annerledes år. Nå skal jeg løses ifra det, den situasjon og den slekt og det jeg er født inn i og det forhold vi lever i. Jeg skal få løses ut, for Gud har forordnet det slik. Det skal bli et frihetsår for alle fangene. I tillegg til at dette var et frihetsår, så skulle det også være en økonomisk gjenopprettelse av det som en var kommet i. Slektseiendommen, der jeg er født, der vi hadde arven vår, der vi hadde heimen vår, som hadde blitt solgt fordi vi ikke greide forpliktelsene, og det gikk tapt i konkurs alltid sammen, det skulle tilbake til den, som, til den opprinnelige eier. Vi har hatt en odelslov i landet som har blitt mildere og mildere og mildere. Tidligere så var det så mange år før du kunne være sikker på at du eikte denne. Men her var det en helt annen odelslov. Det var ingen som kunne holde på eiendommen som de hadde kjøpt ifra en slekt dersom de når de kom inn til jubelåret. Da skulle han tilbake oss. Det han hørte til, og det han hørte hjemme. Og så speide han gjerne etter løftene og etter håpet. Snart kommer i jubelåret, og da skal vi igjen inn der vi hører hjemme i heimen vår, der familien vår er, og der jeg egentlig hører til. Det ble også slik i jubelåret. Og for det tredje, det skulle være et hvileår. Det var ingen som skulle så eller hauste, og når det 49. året var et sabbatsår, så ble også det 50. Det ble et jubelår, dermed så ble det to hellige år etter hverandre, men Gud hadde forsørget det 48. året skal være så rikt at det skal gi dere nok til både det 49. og det 50. året til forbruk dere trenger. Det skulle være et hvileår. Og så skulle en leve på velsignelsene som Gud hadde gitt, og det en trengte til. Norsk illustrert bibelleksikon sier det slik: dessverre er det lite som tyder på at jubelåret fikk den plass i Israels sosiale, økonomiske og religiøse liv som det var tiltenkt. Og det var også noe av årsaken til at Israel ble ført til Babel. Fordi de ikke opprettholdt velsignelsen av helligdagen og helligåret og jubelåret. Så blar vi fram til det nye testamentet. Lukas evangeliet i kapittel 4. Og der er fra vers 16. Jesus er kommet i synagogen på sabbaten, som han så ofte gjorde. Og så leser vi fra vers 16, der i Lukas 4, til og med 21. Og han kom til Nazaret, hvor han var oppfostret. Etter sin sedvane gikk han på sabbatsdagen inn i synagogen, og han sto opp for å lese for dem. De ga han da profeten Jesajas bok, og da han åpnet boken, fant han stedet som det står skrevet: Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige. Han har utsendt meg for å forkynne for fanger at de skal få frihet, og for blinde at de skal få syn, for å sette undertrykte i frihet, for å forkynne et nådens år for Herren. Han lukket boken, og
ga den til tjenerne og satte seg, og alle som var i synagogen hadde sine øyne festet på han. Han begynte så med å si til dem, «I dag er dette skriftens ord oppfylt for deres ører.» Der stanser vi. Han roper ut et nådens år, hvor nød ved ham en ende får. Vi fikk en ny tidsrekning ved Jesu fødsel. Vi skriver 2016 etter Kristi fødsel. Noen vil nå anfekte det og innvende at det, de vil ikke bruke det og fornekte det, men slik er historien, og slik vil vi opprettholde og si det. Men det var ikke bare vi som fikk en ny tidsrekning. Det fikk også Gud. Vi slår opp Lukas 16. Loven og profetene hadde sin tid inntil Johannes. Fra da av forkynnes evangeliet om Guds rike, og enhver trenger seg inn i det med makt. Så var det det Jesus kom til synagogen denne dag for å forkynne. Han kom for å forkynne det som han sier i vers 18 og 19, Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg for å forkynne evangeliet for fattige. Han har sendt meg for å forkynne for fanger at de skal få frihet, og blinde at de skal få syn, for å sette undertrykte i frihet, for å forkynne et nådens år ifra Herren. Det er året som er sprungen ut ifra Guds trona nå. Det er en ny tid. Og så kalles dette ordet et nådens år. I 30-oversettelsen hadde vi et velbehageligt år. Og Jesaja 63,4 bruker mitt gjenløsningsår om det samme. Og alt munner ut i jubelårets storhet og velsignelse og evangeliet. Alt det som det innebefatter. Og så ut djupere Jesus noe av rikdommen i jubelårets velsignelse, som var skjult i det gamle til dels, men som fikk et klarere syn ved hans forkynnelse og utleggelse, og i evangeliet og den nye pakstid som jeg skal få lov til å nevne for hverandre. Evangeliet i vers 18 forkynnes for fattige. Det var en tid vi var rike. Det var en tid vi hadde samfunn med far i himmelen. Vi hadde et legeme i sjel, ånd og legeme som var i hellig harmoni. Og den verden som mennesket omgav seg med var fullkommen. Og vi var rike som menneske, som Guds skapning og for hans åsyn og for hans samfunn, med en åpen himmel og Guds smil over livet og over verden. Men det var en fallets engel som ikke unte oss rikdommen, og heller ikke unte Gud rikdommen som han hadde skapt. Og så mistet vi så mye. Vi mistet den åpne himmelen. Vi mistet det regnet rundt oss som ble lagt under forgjengelighet. Det ble uoverensstemmelse med sjel, ånd og legeme som ble lagt under de dødskreftene og de vonde kreftene. Og vi mistet den rikdom vi hadde hatt før synder kom inn. Vi ble fattige. Men det var ikke bare vi som ble fattige. Gud ble også fattig, for han mistet det edleste han hadde skapt. Fordi det var en som røvde
de edle perler som var i hans skaperverk. Men vår fattigdom, det ble mer enn at vi mistet rikdommen vår. Men vi føddes inn i en slekt som gjeldsslave. Gjeldsslave. Og gjennom livet vår som har vi forøkt den gjelden, personligt. Og så forkynnes der her Salme 49, og vers 8 og 9. Har jeg notert ned. Salme 48, og vers 49. Salme 49, og vers 8 og 9. En mann kan ikke utløse en bror. En mann kan ikke utløse en bror. Han kan ikke gi Gud løsepenger for han, for utløsning av deres sjel er for dyr. Og så kommer det noen velsignede menn i vers 16. Men Gud skal forløse min sjel fra dødsrikets vold, for han vil ta meg til seg. Uforløsningen og utløsningen av gjeldsforholdet var for dyr for oss og for alle. Men Gud sier, jeg vil utløse. Og så på den store forsoningsdagen på Golgata, Yom Kippur, så lyder et fullbrakt over frelsesverket, over gjeldsposten, og så nagler han det fast skyldbrevet mot oss. Kolossenserbrevet 2:14 kjenner vi så godt. Han utslettet skyldbrevet mot oss som var skrevne med bud, det som gikk oss imot, det tok han bort i det han naglet det til korset. Og han avvepnet makten og myndigheten og stilte denne åpenlyst til skue, da han viste seg som seiersherre over dem på korset. Har du mange synder? Jesus, deg forkynner gjelden. Den er betalt. Kom litt inn de 2-3 siste minutter over Johannes' time, og jeg forstod det var her han var inne til slutt. Det er noe som er betalt. Evangeliet forkynnes for fattige, og fanger neste setning i det samme verset, at fanger skal få frihet. Vi ble ikke bare fattige, mistet rikdommen vår, men vi kom også i et fengsel og et garn som bandt oss i dette fengsel, der de onde maktene tok oss til fange og lenket oss i som slaver under dessen dødskreftene. Og så ble det et liv og et stilling i et fengsel som vi ikke rådde med, hverken i det å bli født inn i det, eller det som det også gjorde med livet. Men Gud lot det rope ut et jubelår, og for fanger, at nå skal du bli fri. Dette, jeg har kjøpt deg fri, jeg har betalt, jeg har løst deg ut, og lenkene vil jeg løse av evangeliet, og du skal få lov til å oppleve å gå inn i det som forsoningsdagen bringte med seg når basunen lydde. Det var en som så de fangehål om langfredag i Jerusalem, i fengselet der. Fikk besøk av fangevakteren. Barabbas, du kan gå ut. Du kan gå fri. Det er en annen som skal gå i din plass. Og det er en annen som skal dø i din plass, og du er fri. Og du er et fritt menneske. Ingen kan dømme deg lenger. Så gikk han ut.
så fortelles det om slaven som ble frikjøpt på slavemarkedet av frikjøperen. At han faller på kne framfor han som hadde kjøpt han fri, og når lenkene løstes de fra hals og føde, så faller han på kne og ber om å få lov til å tjene frikjøperen resten av livet. Vi må gå fort videre. Blinde skal få syne. Men vi føttes inn som blinde mennesker i denne verden. For blindhet for det som hører Guds rike til og Guds livet til. Og så er det så mange, som har, mange ting som også har forblendet underveis og som har gjort oss blinde. Men Jesus åpner de legemlige øyne på mange mens han vandrer her, men så har han også gjort med noen åpnet noen øyne til oss av evangeliet. Av jubelårets velsignelse, om de ordningene som tilhører jubelåret, der det året er annerledes enn de 49. De har andre lover, de har andre velsignelser, det er en annen frihet, det er en annen hvile, det er andre syn. Og i det skal jeg få lov til å stige inn, og så skal jeg få lov til å se dette er mitt. Sløret drog han fra mitt øye, synte meg sin herlighet. Er det da et under verden bleknet der ved? Å sette undertrykt i frihet, det er det fjerde trekket i dette verset. Å sette undertrykt i frihet. Hvor, jeg tror jeg må hoppe litt her, ser jeg. Men jeg har notert ned, jeg tror ikke vi skal slå det opp, jeg har notert ned litt i for slutten av Romerne 7 om syndens og dødens lov, om det som tar meg til fange, og det som jeg gjør, som jeg ikke, det som jeg skulle ha gjort, det gjorde jeg ikke, og det jeg gjør, det skulle jeg ikke ha gjort. Vi kjenner Romerbrevet 7. Men så åpnes kapittel 8, så finnes det da ingen fordømmelse for den som er Kristus. Og så åpnes det noe av jubelårets velsignelse, og som vi kan få lov til å glede oss i. Og jeg skal dra noe helt i sammen, kanskje litt perifert nå. Jubelåret, det er Kristus. Jubelårets velsignelse, og alt som det rommer, det er Kristus Jesus. I dag er dette skriftens ord oppfylt for deres ører, sier Jesus. I dag så vil han rope det ut, jubelåret, det er meg det. Så vil han inn i deres liv og inn i deres hjerte med alt det som han hadde. Og så vil han forkynne til deg og meg. Du er fri mann, du er fri kvinne. Og så synes jeg det var godt også å tenke på dette. Slektseiendommen skulle tilbake oss. Du er skapt i Guds bilde. Du er skapt, du skulle være hans. Og så kom du i et forhold de 49 årene som gjorde at du ble lagt i fengsel, du kom i gjeldsforhold, du ble gjeldsoffer og slave. Og så kom jubelåret. Da skal du inn igjen der du hører hjemme i de opprinnelige slekt. Du skal inn igjen i Guds samfunnet. Og så åpner Romerbrevet 8, og det er ingen fordømmelse, og du har fått barnekårets ånd. Og så er du utvalgt, og så fortelles det om Abba-ropet og barnekåret i Kristus og alt det nye som du har fått. Du må komme inn igjen. Du er tilbake der du egentlig hører hjemme. Det er dog noe å være barn av Gud, den evige far. Så ble Jesus beundret. Og alle ga han vitnesbørd og undret seg av de nådens ord som lød ifra hans munn, vers 22.
Og de sa, er ikke dette Josefs sønn? En beundret forkynner. Ja, det ble han. Og vi må være så ærlige og si at det er noen vi beundrer mer enn andre. Og blant deg. Og den kjødelige tanke kan også komme på et bibelkurs om å bli beundret. Men Jesus lat alt dette gå over bord. Og så trengte han seg litt lenger inn på de. Fordi de ikke så gjeldet si, og fordi de ikke så de var blinde, og fordi de ikke så fengselet sitt, så trenger han seg litt lenger inn i deres hjerte, inn i deres åndelige tilstand. Og da stenger de alt i sammen. Og de vil kjøre han ut på det ytterste tinde av byen som var bygd, og forkaste han. Han lukket boken, rullede rullen kanskje sammen. Vers 19. For å forkynne et nådens år, et velbehageligt år, et jubelår ifra Herren. Punktum. Komma. Ingenting, står det i Jesaja-boken. Men Jesus gikk utenom den oppsatte teksten, eller avsluttet den, før han skulle. Fordi han ikke var kommet for det som sto videre i verset. Jesaja 61, vers 2, vi leser det som Jesus leste i sin helhet. Til å utrope et nådens år ifra Herren og en hevnens dag fra vår Gud. Det leste Jesus ikke, fordi det hørte ikke til jubelåret. Og jubelårets velsignelse. Men der kommer en dag da han skal lese og resten av verset. Som blir en svære dag, som mange har også vært inne på. Vi skal ikke med det si at ikke Gud her og nå, som Johannes Klepper også var inne på, kan straffe, kan stanse både et folk og en person, en kristen og nasjon likevel, så kan Gud gripe inn. Og før jeg kom, og før jeg visste Klepper leste litt ifra krigen, så hadde jeg notert litt ifra Hope. Han var i april 1940 i Sverige på preikeferd, da budskapet kom at da tyskerne hadde gått inn i landet. Og det var med tungt hjerte han reiste hjem, og han sa det var noe som var tyngre enn den tunge kofferten. Det lå på mitt hjerte at folket vårt var lagt i band under i krig. Og så skriver han i dagboken sin 27. april i 1940, jeg ser mer og mer at vi selv har lagt oss under dommen. Og 2. mai skriver han, han slær ikke i harme, han slær i kjærleik. Han slær ikke for å knuse, han slær for å vekke og redde. Og så kan han også av dommen, allerede her i tiden. Samtidig så er jubelåret utbasonert fra Guds trone. Det er tid som jeg vil være annerledes. Jeg handler ikke med tann mot tann og øye mot øye akkurat i denne tid. Og det er mange ting som får lov til å florere, men jeg skal utrope et nådens år for deg som har gjeld og for deg som er i nød. Og det er jeg som er jubelåret. Og så kommer det et punkt om. Men der kommer også en hevnens dag, dessverre. Kvitsøy musikklag synger på CD-en sin, se de går under i brenningens brus, redd en, redd en. Alle til årene båten er klar, redd en, redd en. Kunne vi få være et innbydende folk til det jubelår som er runden ifra Guds troner.